get you. Come in. Okay, oh, ja, det var bra. Gratulerer. Kom inn på sekkestudio. Sekkestudio. Her er t-skjorten din. Du er 11 år, er du fra Rikke nå? Ja. Yeah! Yeah! Det er så kul. Jeg skal skrive på den. Du går i 6. klasse, ja. Det var... Ja, du liker musikk? Ja. Det var... Jeg begynte å lage musikk når jeg var på din alder også, og da hadde jeg lyst til å begynne å gjøre det. Ikke sant? Ja, ah, det er fett. Ah. Ikke sant? Du kommer på konsert nå. Da tar vi deg med på scenen, vet du. Fortsett. Hvordan skal man fortsette? 3 T-er for seg. Ikke sant? Har du lyst til å lage musikk selv? Ja. Ja? Kul. Sånn. Vær så god. Tusen takk. Jeg har fått gelé på håret og hele bakka. Vil du høre denne låta før den kommer ut? Det er utrolig kjent. Vi ses sånn. Tusen takk for gave også. Nei, ikke, skulle bare vangle, ikke tenk på det. Ha det.